Ja, hei hei alle sammen, og hjertelig velkommen til Breksnes stream, eller opptak. Jeg spiller Satisfactory, vi er over i sesong 2 av Satisfactory. Jeg tenker å ta turen helt bort her, utvinne den rene råoljen her. Og da sitter jeg og tenker litt. Jeg skal ha smokeless powder. Det er oppdraget mitt. Men som jeg husker, så de produserer 600 kubikk i minuttet. Og da har jeg funnet ut at for å lage den, så må jeg ha tunge oljerester, og tunge oljerester får jeg av den her, enten å lage den pluss gummi, eller den pluss plastikk, eller den pluss polymer. Men den her, den gir så fryktelig mye polymer, og jeg har veldig mye polymer ellers i... Jeg har nok da, for å si sånn. Og den plastikken, den er jo egentlig veldig kjekk. Men der får jeg bare 10 oljerester. Tunge oljerester. Mens på gummi så får jeg 20 per minutt. Og så får jeg 20 gummi per minutt også. Og da har jeg regnet frem til at jeg må ha 20... Ja, fordi for å utvinne all olja som jeg pumper opp av den rene, så må jeg ha 20 sånne refinery. 20 sånne for å utvinne all olja. Og da sitter jeg igjen med 20 ganger 20... som er 400 av tunge oljerester. Og da har jeg 400, og den krever 10 per. Så da blir det 400 delt på 10, og da må jeg ha 40 til. Så jeg har funnet ut at jeg må ha 60. Dette blir et veldig stort oppdrag. Så da er det bare å gjøre seg klar og hoppe ut i det, og ja, bare kline til. Så det som er deilig da, er at jeg kan skrive på den. Ups. At jeg skal, ikke sant? Du trykker pluss en gang, så tar du vekk det, så skriver du 60 for eksempel. Men, så jeg har skrevet 60, og da får jeg opp akkurat på høyre siden her, at jeg trenger 600 motorer, 600 av den her. 1800 steel pipes, 1200 sånn der. Så der har vi 400. Men jeg vet jo at jeg også trenger strøm. Jeg trenger ikke de. Så da er vi ganske nærme. Dem trenger vi heller ikke. Der har vi nok i dem. Men for å få med seg alt jeg trenger, så må jeg bruke den der PostNord. Så det blir litt sånn opp og frem her. Koppefabrikk er ikke stilfabrikk. Sånn, da er det stålerøra og stålbjelke. Det har jeg sendt allerede med PostNord, som jeg har så fint kalt det.
Så, men jeg fant ut en kul liten ting, at man kan ha bakgrunn. Så hvis man tar bakgrunn av det samme som ikonet er, så ser det ut som du har veldig mange i boksen, og det har du jo også. Så jeg synes det var litt sånn kulere. Sånn. Ja. Yeah. Men det er ikke det jeg skal vise dere, så nå drar vi bort, og så begynner vi å sette opp og bygge dette her. Håper jeg har nok sement og alt mulig dritt nå. Vet du hva, jeg må ta med ekstra sement, jeg. Og forresten, folkens, i dag så jeg faktisk at det har kommet en ny oppdatering, at man kan bli kvitt de spånerne der. Jeg brukte dynamitt i dag også, litt tidligere før jeg begynte å filme, på den spåneren som er i basen, og hele dritten bare eksploderte og ble faktisk borte. Så... ja, det var jo en liten oppdatering i dag på 1,5 giga eller noe. Så det har vi jo fiksa nå. Men her er vi da. Altså... her produserer vi oljefat, så det synger. Den der er visst... hull? Nei, den. Har den stoppet, eller? Nei, olje 2 kommer der, ja. Nei, olje 1. Ok. Ja, samme da. Jeg skal lage en fabrikk. Det her er... det her må jo bygges inn. Og gjøres mye finere. Men akkurat nå så driter jeg litt i... nei! Vent da! Ups! Ja! En ting jeg har glemt nå. Jeg må stikke bort og ordne noe. Her er vi fremme med den... oljegreia som produserer 600. Jeg har jo sendt med PostNord, vet du. Så jeg må... nei, har jeg ikke stål? Det kan bli et problem. Ja. Ja, jeg skal jo uansett ha to der, da. Ja. Nei, men da blir det spennende, da. Ja, folkens, da har jeg begynt å bygge, men en ting jeg vil trekke fram som er utrolig deilig, det er denne svevesekk, som så pent heter. Hvis du bare setter ned strømkabler på anvær bortover, så kan du fly her, og det er så mye lettere å bygge. Sette den i midten, det er ikke noe sånn veldig spennende å se på det her, men det er utrolig nice triks for å slippe å stå i lufta og falle ned og alt mulig. Nå kan jeg bare fly så lenge jeg bare gidder. Fordi den svevesekken, den bruker bare 100 megawatt på... trådløst av sånne påler. Hvis ikke pålene er der, så hadde jeg klasset rett ned i bakken. Så den her anbefaler jeg på det sterkeste å bruke. Oi, nå ble det noe tull her. Sånn, da har jeg koblet opp... all strømmen, og det blir trådløs strøm. Vil det i hvert fall se ut sånn. I hvert fall planen. Da har alle strøm, men de har ikke fått produktet enda. Jeg er ikke helt sikker på hvordan jeg vil lage det, men jeg har i hvert fall den her.
Jeg skal ikke ha det sånn som jeg så for meg først, så jeg skal bare prøve å tenke litt og planlegge litt på hvordan jeg vil ha det, og så må jeg selvfølgelig få bygd inn i, med fine, flotte vegger. Sånn. Og så videre. Sånn, da kobler vi inn siste kabel. Under så blir det jo... Ja, vi må jo connecte alt dette på en eller annen måte. Hvis jeg connecta alle sånn på skrottet. Sånn, da har jeg koblet alle skrått, og så tatt en sånn splitter, og koblet alle gjennom, så på enden der så må det kobles inn i oljepumpa, og på starten her så må det også kobles inn i oljepumpa. Så da blir det jo kanskje en sånn... Sånn, ja. Skulle hatt noe finere der. Kanskje jeg skal ta... Sånn, og... Sånn, kanskje. Da er det i hvert fall begynt å få litt olje. Nei. Har det ikke? Har ikke den strøm? Jo. Ja, den driver og fyller opp. Åja, vent da, jeg koblet feil, jeg vet du. Den... Det må være MK1-kabel her. Opp i hver, eller så sluker de bare opp alt sammen. Og så mellom så må det være MK2. Pluss at her så skal vi... Skal vi se. Er det mulig å få så lange? Nei. Så lange. Ja da. Da kan den bare gå... inn i en splitter her, kanskje? Ja da, jeg vil ha den opp her. Sånn. Nå skal det bli bra. Sånn etter hvert i hvert fall. Skal vi se. Her jobbes det. Og da jobber jo alle nå med å produsere gummi og tunge oljerester. Ja. Og dem vil hive ut sånn, og da tenkte jeg egentlig å lage en etasje nummer 2. Så det skal jeg bare få laget opp. Bare 4 i høyden? Ja, jeg tror det var det. Ah, der var jeg utenfor strømmen, ser du det? Og da klasser du rett i vannet. Ja, nå begynner det å ta virkelig form her, altså, folkens. Men jeg... Hva skal jeg si? Jeg har ikke... Jeg har glemt en liten detalje, og det er at de krever svart krutt. Og jeg har 40
40 maskiner som krever 20, det blir 40 ganger 20, det er 800. Som igjen blir 800 delt på 30. Altså jeg må ha 26, si 27 maskiner som lager svart krutt da. Som dere kan se her. Så her så lager de 30 pær, og det vil si at jeg trenger 15 pær. 15 gange, ja. Og så må jeg gange opp, ikke sant? Da har jeg 27, da vet jeg at svart krutt er i boks. Og så må jeg gange opp det med kull, altså 15, og svovel i 15. Da blir det altså 27. Nei, ikke 37, heldigvis. Ikke 27 gange 15. Det er 405. Vil jeg gå da på 405, ja. Ja, da tror jeg... Jeg tror jeg skal få til det. Det var ikke så svære tal, egentlig. Men det blir en svær sånn... her som må... Nei. Er det her? Ja, i hvert fall der borte, så når jeg driver og lager svartkull, så må jeg ha 27 maskiner. Vil jeg kunne se det alltid da? Ja, så nå skal jeg bare... Nå har jeg lagt opp 20 maskiner på den siden. Så har jeg lagt opp 10 her, så skal jeg hive ut 10 til her. Og da... Oi. Nei. Det er så deilig å kunne fly sånn her. Ikke det at jeg trenger det oppå her akkurat nå, men... Jo, det er deilig. Skal vi se... Nå skal de siste 10 bli satt ut. Sånn. Og siste der. Da har jeg plassert ut 60 sånne maskiner. Og jeg må bare få det til å se helt likt ut på hver sin side. Ja, jeg har jo ikke tenkt at den her kaster ut noen produkter også. Den... Ja. Da har jeg vært enda en gang og hentet... Nok igjen, pluss at jeg har sendt. Så det går utrolig mye items, for å si det slik. Det er ikke på langt nær ferdig enda, men det begynner jo å ta form. Og det... Motivet jeg har valgt for det bygget her, det er jo en slags T, T-form. Jeg synes det var dritstilig i hvert fall, men vi får se når jeg er ferdig, hva jeg egentlig synes. Det får vi se, vet du. Ja, folkens, da er skallet ferdig, eller bygget. Bare ingrediensene og alt det lille ekstra er ikke helt ferdig. Så, men sånn ser det i hvert fall ut på den siden. Flat ned sånn, og lik på andre siden. Og så er det bortover sånn. Da gjenstår det bare å koble til... ressursene inn i bygget og få dette opp og produsere. Jeg har egentlig aldri pleid å sette
dem på utsiden, men for å få alt til å funke, for å lage alt mest mulig komprimert, så bør, må jeg sette det på utsiden også. Og da kommer alt inn i dette rommet her, og da kan dette være sånn maskinrom, eller sånn teknisk rom, sånn det heter. Ja, så er det bare å klone dette systemet over til andre siden da. Easy. Ja, folkens, jeg tror nesten jeg må lage en episode 2, eller part 2 av akkurat det bygget her, for nå, nå er dette bygget så å si klart for inntak og uttak, eller inntak og uttak. Det eneste som mangler nå er den der svære produksjonen på 27 sånne montørmaskiner. Det er det som mangler, så jeg må planlegge litt hvor jeg vil bygge det, om jeg vil bygge det her i nærheten, og ha halve under her, og halve under der, og så bare kommer det ressurser inn, eller om jeg vil ha det et annet sted, og så frakter vi produktene inn, eller... Jeg må nesten få gå litt i tenkeboksen. Men med det sagt, folkens, tusen hjertelig takk for at dere så på. Vi spilles videre i neste episode. Like, subscribe, og ha en utrolig fin dag videre.